jeg begynte å spille gitar, så har det bestandig vært en stor drøm å spille gitar som om du ikke savner noe. Mm. Da mener jeg liksom dette med melodi og mellomstemme og bass og alt. Og når det gjelder de låtene jeg har valgt, så er det jo ifra renessansen John Dolan til et par jazzstandard. Cherokee av Ray Noble og Besame Mucho, som er mye spilt. Så stort sett så har jeg bestemt hvordan musikken skal bli. Jeg har følt meg som ja, komfortabel med å bestemme hva jeg skal gjøre, men denne session opptaket ut i Østfold, hvor du også var til stede, det ble spesielt fordi at jeg følte at det var musikken som spilte meg. Så litt spennende, litt skremmende, så jeg følte at jeg møtte en fremmed mann. Altså, vedkommende som spilte, altså. Men selv så ble jeg litt tankefull da jeg kjørte hjem. For det var litt spesielt med at jeg følte at jeg møtte liksom en fremmed mann som jeg skulle snakke med. Mm. Musikalt, så det var jeg opplevde som en stor utfordring egentlig, men samtidig veldig befriende så at du kan gjøre det, at du kan bestemme om du skal spille stramt, eller om du skal spille fritt rytmisk, eller rubat, og at du skal la ting flyte. Så det å gjøre en solo melodi, eller spille solo gitar, jazzgitar, og det man kaller det for, det er liksom en måte å møte seg selv på, for det du vet etterpå, det er hva du skal komme deg hjem og øve på. Og du spilte jo ikke som du pleier å gjøre. Nei, jeg gjorde jo ikke det, for at det var det jeg innledde med å si, at jeg liksom, man vil jo gjerne kontrollere det meste av livet sitt, også i musikk. Men denne gangen så følte jeg at jeg kunne ikke kontrollere dette her, så musikken bare... Hva ble til? Det var, ja, musikken ble til, og det var musikken som, som styrte det hele. Det var litt skremmende, så som jeg sa, jeg møtte en fremmed mann som gjorde det kjent. Thank you.
Nå har vi nettopp vært gjennom en session med Odd-Arne her, og vi har spilt inn noen av låtene hans. Det var en veldig fortreffelig affære, må jeg si. Det har låtet veldig kult. Vi brukte stereo-picking denne gangen her, og med en ambient mic for å få litt en sånn diffus mulighet man kan velge da I etterkant om man vil ha feelingen på gitaren basically og så har vi blitt lang og det låt veldig, veldig fint hva vil jeg si egentlig når du bruker en ambient mic altså hvordan mikker du opp gitaren når du spiller inn du basically mikker opp jeg veldig fan av den type ørehøyde oppmikking da. Mange veldig sånn, har veldig lyst til å liksom mikke veldig close. Jeg føler at det blir litt sånn uorganisk I forhold til hvordan øret oppfatter, for øret alltid over gitaren. Derfor synes jeg en veldig fin måte å... Og det noe jeg lærte borti Amerika, at det her oppe, det beskjed liksom, fordi du får mer følelsen at du sitter faktisk oppe over gitaren og spiller selv. Så du føler på en måte at du med... Ja, altså at du føler at du har Odd-Arne Jacobsen I stua di, det du sier? Inn rett I... Du sitter 50 centimeter unna. Thank you.
Og vi spilte jo også litt elgitar, eller med elektrisk innslag. Hvordan gjorde vi det? Da brukte vi en Orange, som degradert fra 120 til 50 watt. Og det funket faktisk veldig, veldig bra. Jeg ble skikkelig overrasket over muligheten, og dynamikken I den viste seg å være helt fantastisk. I forhold til måten å uttrykke I sangen. Så det var jo ekstremt veldig. Og hvordan ble det tracka? Var det, tok du bare og mikket rett, eller satt du kabelen rett inn I Orangen, eller spiller du gjennom noe annet? Eller? Vi spiller kabelen rett I Orangen, og så hadde vi jo en effekt med effekter på, en låt som vi gjorde det på. Mikker opp, setter høyttalerne I et annet rom, slik at du får mer full kontroll på gjennom monitorene dine. Så kan du høre på, for da det lettere å luke bort. Og du hører fortere om det passer eller ikke. Så det du gjør da, at du rocker kjelleren? Jeg rocker kjelleren, rett og slett. Ja. Skru alt på fullt, og så lukker den alle dørene. Full utløfting. Kult. Det var muspring. Odd Arne Jacobsen, du har jo vært lederen av prosjektet. Hva var det vi hørte I dag? I dag så tok jeg med den akustiske 11-strengs av gitaren min. Bygd av Georg Bolin I Stockholm, og så tok jeg med også en annen gitar han har bygd, en vanlig 6-strengers nylon. Mm. Og så tok jeg vel med Gibson Birdland, elgitar da, av instrument. Så det var både akustisk og elgitar som jeg hadde lyst til å spille her I stua. Mm. Og så Lars. Ja. Og hvordan type komposisjoner... Kan du fortelle litt om komposisjonene? Ja, så jeg spilte en av mine egne komposisjoner som heter 41 da, og det numret på huset jeg vokste opp I Tromsø. På Strandbein I Tromsø, og så spilte jeg jo da en jazzstandard som heter Cherokee. Mm. Og så spilte jeg en annen jazzstandard som heter All the Things You Are. En av verdens mest spilte jazzstandardlåter. Og da brukte jeg vel en sånn podd, fotbrett for å på en måte... ta de litt eldre jazzstandardene inn I våres tid med blant annet å gjøre en intro der jeg kjørte gitarsignaler bakvendt som en slags intro da. Ja, for det ikke, altså som du sier, det jo en av jazzens mest spilte standardlåter. Ja. Og den versjonen vi hørte I dag har vi jo ikke hørt før. Kan du fortelle litt om baktanken med hvordan du arrangerte og hva du hadde? Du kan si, jeg kan jo de låtene gjennom mange år. Og kunne helt sikkert ha spilt den veldig trofast opp mot tradisjon. Mm. Og tradisjonen jeg veldig opptatt av, men samtidig så lever vi jo liksom ikke på 1930-tallet. Mm. Vi lever jo I dag sånn at jeg veldig engasjert og synes det spennende å ta litt eldre komposisjoner inn I våres tid. Mm. Som om de var laget I dag, og åpningsnummeret som jeg åpnet med I stua her hos Lars Erik, det var jo da en komposisjon av John Dobland. Som var lutenist hos han Christian Kvart. Så her snakker vi om overgang, renessanse, barokk. Og da har jeg rett og slett harmonisert den som om det var en slags type jazzballade. Da. Så jeg har beholdt hans melodi, og så har jeg rekonstruert alt av voicing på den. Og så vidt jeg forstår, så har du også gitt ut denne... Den gitt ut på note på musikkhusets forlag, ja. Mm. Så man kan få tak I den der den dag I dag? Ja, det kan du gjøre. Mm. Mm-hmm.